vi snakket om det i går, når vi kjørte det forbi. Bare bli med, bare heng med. Ja. Det er koselig å ta den ferja over. Er det du som er guide, eller? Jeg? Ja. Vet du hvor Horten er hun? Hvem er det? Så lenge! Ok, vi følger deg. Jeg er vant til å sitte.